Men vi har et lite sånn filosofisk spørsmål da, Bjørn. Ja. Hvor mye skal vi hjelpe deg underveis? Ja, jeg har tenkt, altså det jeg i hvert fall trenger hjelp til, som jeg synes er sjeledrepende i spill, hvis jeg ikke finner veien. Ja. Ja, det, hvis jeg bare går rundt i sirkler. Og gå med help you with that. Boller. Hvor du er. Ja, ja. Men vil du for eksempel at vi skal fortelle deg hvis du går forbi en snarvei? Ikke hvis du tror resultatet kan bli gøy. Nei. Sånn at jeg, la oss si, jeg kjemper meg gjennom et sted, og så dauer jeg. Og så kjemper jeg meg gjennom samme sted, og så dauer jeg. Og så tredje gangen, så sier du, kan du prøve å ta til høyre der? Ja. Hvis du dropper det til venstre for sakta der. Ja. Ja, da kommer jeg sikkert til å kalle dere stygge ting. Ja. Ja. Sånn, kunne dere ikke sagt det før? Ja, men det er greit. Ja. Men det går. Ja, du har i hvert fall selvinsikten til å liksom vite hva du kommer til å si. Ja. Det jeg husker er at ned her et eller annet sted, ja, så er det noe kloakk, eller noe sånt noe, og opp her et eller annet sted, så er det den der bikkja-ish. Og så er det noen sånne småbikkjer som sutter så hønnkraftig. Alle bikkjer i Soulsborne sutter. Ja, bortsett fra de sekker og de er litt sikre. Ja, de er faktisk veldig enkle. De kan jo bare kaste en kastegjerne på, så er du ferdig. Mm. Bare sitt. Kjøtt deg ned noe visken. Ja, det er cold blue, du. Cold blue, faktisk. Cold blue, drue. Cold blue, drue. Hva liker du best, grønne eller røde druer? Grønne. Det er, vet du hva? Det er som å velge med barna mine. Det kommer jeg an på, begge deler er godt. Men jeg tror hvis jeg kunne spist én ting resten av livet. Ja. Er det sånn? Lille bisk. Sitt! Du har god kontroll der, altså, Bjørn. Jo, takk. Ja. Imponert. Jeg tror kanskje jeg går for grønne. Ja. Jeg synes også røde er jævla godt. Jeg får følelsen av at røde er kanskje litt søtere. Det kan hende. Og så er de grønne litt crispere. Ja, det er klart det. De er litt sånn crunchy. Ja. Ikke crunchy, men crispy. Ja, selvfølgelig. Nå er en bikkje nå, og en skytter. Og det er litt samme med epler. Ja, der hadde jeg vært rød. Ja, det er veldig rød. Da, jeg tror faktisk, nå skal jeg være han der rare. Ja, han som er han spesielle, og si gule. Ja, men gule er ikke, jeg tror jeg heller hadde tatt gule over grønne. For helt ærlig. Ja, jeg liker grønne, men grønne kan fort bli litt sure. Ja. Gule er nok kanskje søtest. Men jeg synes ikke de blir like crispy som, nei, men det er noen av de som gjør det. Hvis de er sånn helt perfekt modne, da er de gode. Men sånne epler som kommer til Norge i vinterstier, de som er så mørkerøde at de nesten er svarte. Ja, de er golden delicious. Ja, de er gode. Ja. Og de der er jo nordøl. Hvertfall hvis du får tår om. Ja. Så ha det. Ja. Er det noe her? Det finnes sikkert noe her. Det er smart å utforske. Ja. Det er ikke. Det som er gøy er at hvis du ser utenfor kanten bak deg der, så ser du nå liksom ned på... Ja. Der var jeg. Ja, der var du. Der var du. Og her kan jeg hoppe ned og dø hvis jeg vil. Ja, hvis du vil. Der vi hadde Sanktansbålet. Ja. Det er ikke noe bortover her, eller kanskje det ligger noe bak disse kistene, hvem vet? Så de kan rulle inn hvis du vil. Der var du. Råd nå. Nå følger du med. You're using your eyes to observe things. Using all of your senses. Yes. Det er ikke gjerne på det, si. Nei. Nei. Det var en Bloodstone Shard. Hva er det Bloodstone Shard derfra? Kanskje. Det er upgrades. Ja. Beware of fall. Ja. Treasure Vates ahead. Det er jo for så vidt et... Ja. Ja, se der, ja. Ja, ikke sant? Ja. Der er det en vei. Da sier jeg som Åge Alexandersen, leve av livet. Leve av livet. Ja, her har jeg vært. Her er det, va. Ja. Der var en stege da. Da kommer vi opp igjen, sikkert. Hva sier du for noe, Carl? Nei, den kommer jo bare opp igjen, tenker jeg. Ja, det er der du var. Her er kvart. Det er bare andre side of the roof. Ja, men hvordan har jeg kommet meg hit? Lurer jeg på nå. Nei, du er jo klart på stige. Ja, men for faen, hvorfor er det en stige der hvis det ikke går til noe sted? Tenker jeg, det må jo gå videre. Nei, bare for å komme deg tilbake igjen. Det er sånn som du, hvis du er dette ned, så kan du gå opp igjen. Ja, men hva faen skal jeg gå opp igjen til? Nei, hvis du vil gå den andre veien. Det var en kiste der, som var, du kunne rulle igjennom for å gå tilbake, tror jeg. Ja, hvis du... Ja. Så det er basically bare en vei tilbake. Det er hemmat. Det er hemmat, rett og slett. Hemmat, all you. Litt til, men. Litt til. Ja, men har du lang reisevei, så... Hemmat, all you. Nei, det er ikke nøyaktig når vi kommer til å begynne å gi ut episoden, så kan det, når det snart er jul. Ja.
Hvis det er jul, så ja, jul. Det er det vi pleier å si i min familie også. jul. Når jeg kommer hjem til jul, så sier jeg jul. Det styrker jeg meg hvis jeg har dette ned der. Nei, det går så fint at det... Og søsteren min kommer og sier, hæ, jul. Og da er det stemning. Da er det stemning, vet du. Ja, da venter vi bare på at patteren skal komme med julegavene og ja. Sekken full av... Julegaver? Ja, det blir aldri jul før mamma kommer og sier, hæ, jul! Nei. Ja, for disse er litt fattere enn... kanskje greie å prøve litt parrying på, hvis du tør. Det er en, ja, jeg skulle ikke si det, det er en som går med kjepp, som er litt lenger bak der. Han er sint. Oi! Ikke at han der er ikke sint, men han med kjepp er veldig sint. Ja. Sinakjeppen. Ja, Sinakjeppen. Rett og slett Sinakjeppen. Oi, der viser hun hvor Ylja skal henge. Ja. Ja, den skulle henge på kottet. Skulle henge på han. Ja. Jeg skal henge på deg, for du er så søt og snill og grei. Det der er ikke han med Nei. Kjeppen, men han der borte var han med kjeppen. Jeg synes jeg så det. Åh, jeg synes... Åh, dette er bra, Bjørn! Åh, fy faen! One take wonder. Ja. Skulle tro du har gjort det før? Ja, det... Du har jo liksom lært deg the basics. Ja, allerede. Det har du. Da har du jo kommet over en god kneik allerede, bare der. Åh, det var... Hva er det en parry? Hvordan ser jeg at det er en parry? Du detter ned på ett kne. Ja. Og så hører du en lyd. Som også er veldig parry-lyd. Men han slo så hardt at jeg tør ikke å øve meg på parry. Det er det som er problemet. Ja. Akkurat, men det er ikke for bra. For faen, sånn, det der kameraet er noen ganger litt grann. Det er the curse of lock-on. Kjenner det strammer seg til i rumpa. Ja, jeg clencher hardt noen ganger selv. Ja, men du har nesten tatt den. Ja, en til nå. Nice. Gær. Han der er tøff. Nå får du refills da, jeg tror jeg hadde refills borti der, jeg. Søde klype. Søde klype, klusterflype. Og så du der nede? På ledgen? Ja, på ledgen og på underledgen. Underledgen? Oh, yeah. Se, det står en kar. Ja, der, faen. Det gjør jeg, og det er en sånn til. Han er skummel. Kan jeg kjøpe droppe opp i kusas, eller går det... Det tror jeg ikke du kan. Ikke ned på handen, nei. Det er noen rats. Det er noen rotter. Det er noen dumme rotter. Fordi tingen er at hvis jeg dæver nå, så blir det demotivert. Ja, ja. Da, det er liksom problemet med det spillet. Det skal gå fint, altså. Hvis du tar det lugn. Ja, kan si det sånn at hvis du dæver nå, ja, så kan vi gi deg et tips til neste runde. Ja. Sånn at du... Angriper de med en gang? Er de sterke? Nei. Nei. De angriper vel relativt med en gang, men de er ikke... Det skumle er hvis de ganger opp. Hater en rotte, bang! Hvordan gjør dette? Ja, for hvis du nå klarer å liksom droppe ned og så slå den. Tror det er sirkel. Det også funker. Her, ja. Takk, Ulla. Oi! Leonora! Stryk med! Leonora! Leonora! Åh, jeg opptrekker mus! Jeg tror aldri jeg har hørt. Leonora! Og nå er det råttekort! Tudemann! På gang! Nå er det råttekort! Tudemann! Åh! Oi! Kom ned! Skru av lokken! Ta en veil og la den vandre! Ja da, men det går bra! Jeg husker et sted i sueren, hvor det kommer en eller annen ball eller noe sånt, og bare offrer deg. Den kan dere godt si fra før. I hvert fall hvis en eller annen... Det kommer et eller annet dyr eller vesen eller noe offer deg. Du kan gå en annen vei, kjøre nevann opp i rassholdet hans. Ja, det er ikke riktig ennå. Nei. But we will give you a... For bare akkurat nå, altså hvis jeg har lagret på forhånd, bør ikke å si noe. Nei. Hvis det skjer nå, så kan dere godt si fra at... Ok. Nå, kamerat. Ja, for du er i nærheten av ganske mye spennende ting nå. Ja. Det er du. Du har veldig lyst til å offe han på hjørnet. Ja, han på hjørnet, ja. Han kjepprulls. Men han er også litt forsiktig, for han slår hardt. Ja, veldig hardt. Cash the kniv. De gjør faktisk grei damage til hvis du kjører Dex. Det gjør det. Der står han. Der kommer han. Han da. Han ja. Fent. Respect him. Bare lugn bare. Ja. God gutta tar seg god tid. Det er fordi jeg er gode gutter. Ja. Fuck er jord! Åh, han var ikke dem! Hva faen slags satans... Griser! Altså, vi skyter den. Det gjorde vi ikke, vi skyter den. Åh, det er parry! Der fikk du den parry! Ja, jeg ser parry og levan. Ikke verst. Hva er vits med parry da, si?
Men bra, Bjørn. Takk. Bra, Bjørn. Og nå, bra, Bjørn. Her din gevinst. Ja, den der har du fortjent. Den har du fortjent. Oi! Hat, bolle, garb, bolle, bolle, browser. Og der satt den, ja. Jeg satt den, ja. Hvordan gjorde jeg det? Nei, du veiver litt med kontoren. Åja, for jeg klarer, det var jeg gestura, ja. Du gesturet. Du gesturet. Ja, for nå er disse klærne fulle av blød. Yes. Så de vil du ha oss. Men den, for den, de nye klærne der, det er en ganske betydelig upgrade. Og det er mer eller mindre et av de beste setene i hele spillet, tror jeg. Det er det faktisk. Du kan bruke det setet der i hele spillet hvis du vil. Og så ser du jo stylish as fuck. Nå ser du som han på coveret. Ja, rett og slett, jeg skulle til å si det. Ja. Dette er jo han på coveret. Det er en variant til. Og det er jo litt å passe litt med munnbind i 2019. Gjør det, 2020. Gjør det. Practice safety. Det er sant. Det er en variant til av det armsetet du får senere, og da kan du få flosshatt. Flosshatt. Skulle du slippe diskalt siden du reiser? Nei, jeg skulle bare sjekke at det fortsatt, og da er det morsomt å bare fise rett i ansiktet. Ja, når jeg jobbet på Ekstra her i fjor høst, så jobbet jeg med min tidligere romkammerat Christian. Hei, sånn Christian. Og jeg og han prøver jo alltid å fise hverandre i trynet. Okay. Det er en sånn ting. Ja. Og så var jeg på melkerommet. Sånn man gjør. Satt jeg på melkerommet, som det heter, fordi det er melkerom da. Ja, det er ikke en innvendor for noe. Nei, og så satt jeg og fylte på melk, naturlig nok. Hæ? Og satt jeg på en bruskasse. Og så sier Christian, hva i all verden? Står de oppå der, sier han. Og jeg tenkte, hva er det du snakker om? De skal ikke stå der. Så tar seg en bruskasse som steller foran meg. Og jeg skjønte ikke vitsen. Før han da hadde revet rett opp i trynet mitt, og slapp en sånn onkel røten. Det var, da klarte jeg ikke å bli sur, altså, for det var så herlig setup. Ja. Det går ikke an. Det er litt sånn, da kapo. Turn back. Turn back. Neida. Du kan, eller du kan ikke. Jeg, ok, her kommer mitt vage tips. Ja. Det å fortsette forover. Vaginale tips. Det å fortsette forover. Og jeg vokser med knoppen, snakker om vaginale. Oi. I would recommend to just keep going. Hoppe ned. Hoppe ned. Men ja, det er noe sånn, ja, hvis du ser litt om på, ja, meg. Jeg holdt det på Sistras bord. Det er ikke det heter. Men det er noe. Hvis du ser, det er noen sånne planker. Det er der, ja. Er så planker. Er så planker. Hva er sjansen for å treffe den da? Ja, det går. Men dabber jeg hvis jeg detter ned på bakken helt ned nå? Jeg tror ikke det. Det er farlig nærme, men jeg tror ikke du er helt. Jeg tror hvis du holder deg liksom litt i nærheten av veggen, også så er det sånne utstikkende veier der. Også så nærme, og så lenge du treffer plankene på veien ned, så er det på en måte en demper i seg selv. Og det gjorde jeg ikke, men det gikk bra. Det gikk bra. Det gikk bra. Tar en healing. Så akkurat der vil jeg bare anbefale, plukk opp den itemen, og så sier jeg fornøyd. Ja, men stryk med da, ditt krokodille! Jeg er ikke noe fan av denne sorkleveren, altså, når den er extendet. Nei, den er bedre når den er liten. Når den ikke er irrigert. Alle Souls-ish-spill. Våpen som slår opp og ned, må jeg på å si. Ikke fan. Våpen som slår fra side til side, veldig fan. Det var ikke dumt. Det var fint. I trange ganger så er det fint med sånne som slår opp og ned. Ja. Liker sånne som slår opp og ned. I trange ganger. Jeg er tom for sånn grønn. Er du tom for grønn, ja? Tom for grønn? Stemmer. Ja. Mester grønn. Ja, fikk du litt refills også, så da var det kanskje greit. Det var ikke dumt da, altså. Nå sa du blink her. Det var sikkert på meg. Ja. Var det dette jeg higa etter? Higa etter, sier du? Neida, det er vei. Er det en message, eller er det en checkpoint? Er det en message? En message. Turn back. Ja, jeg kan ikke gå inn i veggen. Nei, det er faktisk, det er invisible walls i Bloodborne også, men de er kun i det som heter Chalice Dungeons, og de gir nesten ingenting. Ok. Nei. Men der, vet du, her er jeg stega. Men ja, den tar jeg vel ikke noe stegjørende? Jo, den kan åpne opp en vei. Kan du velge selv da, om du vil fortsette den veien, eller om du vil gå tilbake igjen? Nei, nå vil jeg gjerne ha en save. Ja. Save og få levelet opp litt. Ja. For du må ha en ressurs som du ikke har. Ennå. Det stemmer. Hvis du ser oppe i høyre hjørne der, så har du et sånt øyesymbol som består 0. Ja, det er noe. Du må i hvert fall ha en. Du må ha en for å kunne levele opp. Og der fikk du den. Og det får du med meg. Og det er der du får den, ja. Stemmer det? Ja, jeg tenkte på den andre. Å, jei! Jeg var glemt at det var en der, men det er jo konge. Det er konge. Fordi nå, dette er liksom i startfasen, ikke sant? Ja. Får vi ut av gruppa. Det har jeg vært for den der. Nei. Nei, du har ikke vært der. Det er jo ikke noe. Hallo? Unnskyld, da.
heaven's depths of depravity. Den kaklinga du hører i bakgrunnen, det var... Oh, ja, det er vist, der står en kølle. Der står en kølle, vent. Og han har ikke murstein. Han har statu. Han har noe annet. Men han står jo veldig fint til en sånn visceral attack på jul, da. Ja, ja, hvis jeg... Jeg tror det går fint med den riktige valget som du har nå, om at du får litt lengde. Ja. Der, vet du. Der, ja. Og så følge opp med, ok. Det funker også. Følge opp med, ok. Ok. Bra. Oi. Oi. Han er sint. For å følge opp på en Empire da, når de går i bakken, så må du vanlig attacke når du står nærmere de. Ok, jeg tror jeg gjorde det nå. Nei, du fyrte han med strong attack igjen etterpå. Ja, og så må du vente litt rann også. Ja, ok. Til han setter seg ned på kne. Da kan du... Da kan du ta armen i ryggen på den. Apply the prosthetic exam. Yes. Der er det en lampe. Der er en... Are you? I don't know your voice, but I know that smell. Bong. Are you happy? We look for my mom. Daddy never came back from the hunt, and she went to find him. But now she's gone too. I'm all alone and scared. Trenger barnevernet da? Ja. Det har sikkert gått veldig fint. Får dette noen konsekvens? Ja. Du kan jo være... Altså, får du noe instant konsekvens med at mora kommer ut og dreper meg? Nei. Nei, men du får... Bare humor me in being the good guy. Når du sier humor me in being the good guy, så er jo det et tegn på at jeg ikke burde gjøre det. Nei, men det er faktisk legit. Ja, okay. Really? My mom was a red-jeweled brooch. It's so big and beautiful. You won't miss it. Okay. Oh, I mustn't forget. If you find my mom... You've had this music box. Du fikk den? Nice. It plays one of Daddy's favorite, and when Daddy forgets us, we play it for him so he remembers. Litt hint her. Daddy forgets us. Hvem kan pappa være, da, tror du? Hvem tror du pappaen er? Jeg heter jo Father Gascoigne, da. Ja. Bare sånn, ja. Siden det er, men det er kanskje Father som er prest. Ja. Siden du sa mynt i sted. Så er mynt? Ja, du sa pappa prompe mynt. Ja. Men siden mynt føler jeg er en finere måte å si penger på. Ja. Så skal vi si pappa flatulens mynt. Pappa flatulens mynt, ja. Ja, for nå er jeg her igjen. Nå er jeg her igjen. Tilbake her, ikke sant? Så da kan vi gå og save. Ja. Ja, for tingen nå, det er dette her vi lurte på. Jeg lurte på om vi skulle hjelpe deg med. Ja. Fordi hvis du går, i stedet for å gå den veien, så kan du gå litt til venstre nå. Litt mer. Litt mer, altså lengre mot venstre. Og opp trappa deg. Og så går du til høyre. Så kan du kikke deg litt rundt der. Bruke øgonene til å kikke med. Ja. Der kommer jeg meg ned. Der er en vei, ikke sant? Der er det litt under og sånn. Nå gjør det buret. Jeg kan bygge. Hvis du nå har the tongue right in the mouth, så... Det stedet jeg kjenner igjen. Og der er en vei. Det er mange veier. Mange veier til rom. Ja, stemmer. Dette var lurt, Kjell. Vi gjør egentlig, vi går opp. Ja, i og med at du har så utrolig mye blod nå, ja. Så har jeg lyst til at du skal klare deg. Ja. Men her kan du gå inn. Men er det her vi vil sende han? Nå? Altså, ikke opp, mener jeg, men hvis du tar han der, så går du gjennom huset, altså andre døra. Altså, dit? Ja. Ja, jeg skal ikke plukke med meg. Du kan gjøre det bare. Kom tilbake. Ja, kom tilbake. Bare sånn i tilfelle. Tilfelle, rottefelle. Better safe than dead. Hvis du tar han, så er det home free. Ok, jeg hadde klart meg at jeg var på han. Det hadde vært. Det hadde vært god humor i hvert fall. Ja, det var trist. Og det her er sånn jeg liker. Det er sånn humor. For her har jeg vært. Ja, for den der. Den er a dream come true. Men jeg skjønner fortsatt ikke helt. Altså, hvis du bare kunne dytte opp porten. For i all verden kunne du ikke åpne den fra andre siden. Ja. Og da kan jeg return for dream. Yes. Og nå, hvis du da bruker den. Du burde kanskje brukt den insighten før du gikk inn. Shit, det er sant. Men da får du bare gjøre det to ganger. Det er bare inn og ut igjen. Ja. Som man sa, bror. Du sa det, ja.
har hatt egentlig ganske fin avføring i det siste, men så vil jeg inn på det. Ja. Men det var her om dagen. Da hadde jeg vel det jeg kunne tolke som voldelig diaré. Ja, så skal jeg bruke den. Ja, jeg tror jeg med du kan poppe de cold blood, sa jeg, etter du har tappet den. For nå kan du jo gå til town og virkelig levele. Use multiple. Fy vant. Å fy, juling. Jeg husker ikke nå om du får tilgang til, til dette her huset, men nå, eller kirka. Nei. Og gjør du det, så kan vi begynne å oppgradere våpen. Ja, ok. Og jeg vil absolutt anbefale å angrepe faktisk. Oppgradere såkleveren først. Ja. Der var hun også nå, ja. Bra, kan jeg snakke med hun? Det kan du. Hello, good hunter. Hei. I am a doll. Here in this dream to look after you. Ja. Honorable hunter. Hvis man zoomer inn i skallen hennes i sånn no-clip-greier, så vil du se at hun har et øye inne i hudet. Er det bare en hobby-bug? Jeg vet ikke. For det virker jo som en ting hvis det er kun i no-clip, så virker det som en ting de bare lager igjen. Mm-hmm. Det er veldig mye prating om at du skal få eyes on the inside. Så er det en sånn der... Det kan jo være et østeregg også. Ja, vi må levele opp, men jeg lurer på om vi bare først skal se at vi har nok blodperler så, til å levele opp først, hvis vi kan. Så da lever vi? Liv først. Farewell, good hunter. Da får vi litt mer stasj, da. Da kan jeg døra oppe, da. Der har vi noe, vet du. Jeg sitter i Mr. Rullestol. En tyskjørn. Aha. You must be the new hunter. Det er nok, ja. Å, fy faen, her kommer Kamen Stratosen ut. Herregud. Jeg så at det var en stripejente der. Oi. Så da tar vi en stripe hver. Da med Stratos. Med brownie. Med brownie. Brownie Stratos. Ja. Du, jeg har fortsatt de stripene du gammel. Du har fortsatt ikke spist den først. Nei, jeg har ikke. Don't think too hard about all of this. Den er god. Hva var det? Just go out and kill a few beasts. It's for your own good. You know, it's just what hunters do. You'll get used to it. Hvis du går til høyre... Nei, tilbake. Høyre. På den! På den benken. Nei, vet du. Ja. Nå blir det party. Rødreparty. Ja, det er jøgmerreparty. Jeg foreslår at vi leveler opp først. Vi kan bare levele en gang også, det er greit. Jeg kan ikke ta to? Nei, det er en da. Nei, bare en. Nå leveler jeg den nå. Ja, gjør det. Da får vi 9 damage. Det høres jo ikke all verden ut, men alt hjelper. Du kan oppgradere... Nei, for vi har ikke nok shards, det stemmer. Ok, så du oppgraderer våpen med shards? Ja. Og deg selv med blod? Ja, korrekt. Så da, vet du, kan vi leve opp litt. Så der har vi jo noen tips. Welcome home. What is it? Den touched the demon inside. Very well. Let me stand close. Men bare det liksom unlock leveling. Mm. Det er jo en liten ordeal i Bloodborne. Ja. Men nå har du gjort det. Her har jeg pro-tip, som jeg håper å si. Ja. Du har ganske mye strength of dex, selv om det er selvfølgelig noe vi kommer til å pumpe ganske kraftig. Og når Svensen sier dex, så mener Svensen skill. Skill, ja. Whatever. Men det å hvertfall få vitality opp til 15, det tror jeg ikke er en dum idé. Nei, da blir du litt mer tanky. Hvis du setter 3 da, ja, i den, og så 1 i endurance kanskje, så du får litt mer grønn da. Ja, litt mer stramina. Og så ok. Yeah boy. Har du noe sånn... Vi popper om. Ja du, ja. Ja. I knew what you were gonna say. Jeg kissa mens dere poppa. Ja. Blood Tinge er da for børse, og Arcane er for spells. Det er 2 gaver til. Det er 2 gaver til? Det er det. Ja, det er på bakken der. Oi. Beckoning Bell, ja. Hva gjør det? Ja, den får du dratt inn hjelp med. Det er sånn du gjør det, ja. Ja, for dette snakket vi om før vi startet. Ja. At hvis Bjørn blir så desperat at han trenger hjelp, så går vi ut på Twitter. Twitter? Og ber om... det var en ting oppi der. Du fikk en gave til, ja. Så går vi på internett, yes. Og så spør vi om noen i Leverhøy Community kan tenke seg å komme inn. Old Hunter Bell. Den er for å sømme en NPC-er. Ja, ok. Ja.
det stemmer. Men kanskje vi skal kveste alt som heter av blod før vi går ut? Bare sånn i tilfelle? Ja. Jeg tenker å kjøpe litt. Ja? Ja. Handle litt i denne her, denne fontene. Den burken der. Burken? Den burken belja der. Ja. Så hva skal vi bestille, synes dere? Ja, hva skal vi ha til mat? Nei, altså vi har jo Volt og Fedora og sånn da. Hva er Volt? Ja. Volt er basically Fedora, bare med, hva er Fedora? Med et annet navn. Det er sånn du bestiller masse forskjellige restauranter. Ja, ok. Så de har pizza, og de har mackern, og de alt mulig. Ja, vi bestilte jo forrige gang jeg var her. Ja. Eller forrige gang jeg var her, ikke forrige gang jeg var her. For det var jo i bursdagen din, klart. Ja. Så bestilte vi jo McDonald's. Ja, det gjorde vi. Ja. Jeg mush! Synes det var en litt skuffende opplevelse. Synes jeg? Både fordi McDonald's er litt... det er litt... han der husker jeg kommer. Ja. Store blå! Både fordi det er litt... Jeg merker at det å dra på McDonald's er litt kos. Ja. Og så var maten litt kald. Ja. Og kald McDonald's, det er ikke noe, det er ikke noe særlig, altså. Det er ikke noe særlig. Burgeren synes jeg funker kald. Pomfri, ja? Ikke pomfri. Kjenter! Troen gjør det. Ja, det er veldig lurt. Fordi du kan fortsette å stjerne liv selv når de er på vei ned. Liksom. Ja, det er sant. Så ja, det tenkte jeg selvfølgelig på. Ja, det var kalkulert. Det var derfor jeg gjorde det. Ikke bare fordi jeg matchet på deg sikkert. Nei, det var... Jeg er klar over din intensjon, ikke? Og der står en kar opp. Bare blir det rolig. Ja, men jeg kan jo finne fra mobilen. Kan du ikke gjøre også det? Og så kan vi sjekke hva de har. Du kan? Ja. Kan ikke du finne fra mobilen? Jo. Og så sjekker vi hva vi har. Jo, bra forslag. Ja, takk skal du ha. Der har du vært forvete. Nå kjenner du deg igjen. Du kan ta og føle på det. Du kan både ta og både føle på. Ja. Og nå, vet du, forskjell fra oss da. Ja. Med den lille upgraden. Nå dreper du dem i ett slag, og ikke to. Det gjør jeg faen meg, ja. Så selv om 9 damage ikke gjør så mye ut, så er det nok. Ja. Mange bekker små lager et bra våpen. Ja. Det var en bikk som var løs. Ja. Leisund. Fy, Fido. Fy, slembis. Fy. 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 Det er sånn labrador med litt puddel. Ja. Det ser litt ut som sånn ish gulfunn, egentlig. Ja, kanskje. Jeg tror kanskje det er de... Klekke. Jeg er modlet etter. Altså, bikkja da, ikke... ja, det minner meg om noe, kan jeg få gjenfortelle en av mine favoritt sånn dårlige klassiske vitser. Ok, ja, vær så god. Det var dama som skulle overraske mannen, så hun valgte å ta på seg en bukse med fransk åpning. Oi. For de som ikke vet, fransk åpning er sånn med hørt til kusa, i mange av bedre ord. Ja. Og så setter hun seg på sofaen og venter på mannen. Og så kommer mannen hjem, og så sier han, kjære, har du bukse med fransk åpning? Ja, sier hun. Og bra, et øyeblikk, så du da satt deg på katta. det er litt morsom. Jo nei, det jeg skal fortelle, ja, som er både empowering for meg, og snittig. Ja. Så du liksom gjemmer ut? Ja. Jeg skulle jo som sagt på fyrst for å ta en blodprøve. Helt greit. Jeg var så heldig at jeg hadde automobil, for det var et stykke unna. I hvert fall fra legesenteret, så jeg kjørte dit. Men det var jo fullt. Alle parkeringsplasser var opptatt. Så jeg gjør bare det jeg må. Jeg må vente. Sitter og venter. Det kommer noen, setter seg ned en bil. Sitter der for meg skravlig i 5 minutter. Jeg sitter og hyler og baner på meg selv. Kom igjen da, for helvete. Dere ser deg fullt der, ikke sant? Endelig kjører jeg ut. I det hun begynner å kjøre ut, så kommer det en nyankommen fyr. Han skal ha med parkeringsplassen. Da tenker jeg, ikke faen. Ikke faen, her har jeg sittet i 10 minutter og ventet. Ikke at du skal komme her kjørende inn, så da tenkte jeg. Og det er noe jeg aldri gjør. Er sånn fekk. Eller ikke med å ta meg til rette, så da tenkte jeg, vet du hva? Jeg driter i om han har en ny Tesla, og det kommer til å koste meg ganske mye penger å krasje denne bilen. Måka på. Ok. Og han vika, ga meg et stykke blikk. Men jeg var fornøyd. Ja, det er godkjent, det har fortjent det. Det er absolutt godkjent. Jeg gjorde ikke noe gærent der. Men det gått av meg litt. Og at han da, i hele den køen som gikk utendørs på grunn av korona, stod 4 plasser bak meg. Det gått av meg litt. Ja. Og så kom jeg endelig inn. Da er det sånn kølappsystem. Men det som har skjedd i mellomtiden, er at i løpet av den halvtimen jeg skulle ut i kø, så var jeg så jævlig dritte. Så når jeg endelig kommer inn, så har jeg ikke noe annet valg enn å bare rett inn på dass og dritte. Ja.
Og når jeg kommer ut igjen, så har da vedkommende kommet seg inn og fått kølapp før meg. Den var litt sur, altså. Den var litt sur.